My name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, andito tayo sa friend kong si Ate Evie. Asa na ba yung may-ari dito sa Ate Evie? Andito! At kasama ko din si Ate Elsa na nalamin. Tingnan nyo yung bahay nila. May nakalagay na, welcome on board, friends. Yes, sasakay kami ng boat today. Sa may-ari. Under the helye? In the night bridge at Evie. Dagan lagi kag mag-vlog. Dagan kag mag-vlog kanina. Ah. Ate Evie, welcome naman sa vlog to your boat. Welcome to my to Yes. to our home in the sea. And the sea, in the water. In the water. Dako nag-siya good for 2 people. Dito na siguro may muagis likod eh. Dili igawa iana ni siya kay para hangin to. Oh yeah. Okay pa. Duha din tay banan. Ha? Sa daw. Namay dito or dire. Duha ang? Pag-drive. Oo, pwede. Anay dad. Ay, yakan siya hat. Imong gimin dito mo nagsakay ni Ate Evie. Kulangan to dito. Kaya. Unya mag pag ana-ana. Kunin na ko'y magkitaan, yun sagsakay. Basyago. Tasta. Ang bibe. Si MK magkuang pa man na siya. Anta? Magtangtang na siya sa muskal taot din. What can you say about the weather today, Ate Elsa? It's very fine weather today. Okay. Actually, yesterday they said it will be rainy. Uh-huh. Yeah, but it's Ikisang no rain. no, but no, Lit overshare. let overshare. Ano class? Translate. Ha? Cloudy. Cloudy. Yeah. Right? Oh, finish? For this? Finish? Nah, no, not yet. Huh? Not yet. Oh, for this? Ay, daw, pardon? Oh. No, very flat. Ja, du har flyttat den bor inne. Ja. Yeah. Sobra. Kan ni okay ra ni dire? Ja, det går bra. Is it a deep water? Kanske går Kanskje er det bare How deep is it? how deep? deep. How deep is the water? Her. Yeah. 2 meter. Oh, it's deep. 2 meter. 2 meter? 2 meter is deep already. Oh, deep already. Mm. Kita pinagkakamit ka. I don't know, Ate Elsa. Inches ako, like, feet. F. I have 5 feet Three. and 3 inches. Mhm. Got And, in. and me. And, Oo, kaanipis ko tingnan mga... en meter er det cirka 3,5 feet. Feet? Ha? Feet? Ja. 5 feet? Tommer 3. Ja, ja. Ha? 3 fot er 90 da. Ja, en meter er det 3 på 90? 90 ba?
0,9 meter. 0,9. 90 centimeter. 900 millimeter. Nosebleed. Uy, uy, uy. Nosebleed mode. What? Battery of you, engineer? Para ng cloud. Phenomenal. Did you have superhiller, eller? Jeg Har du glemt deg igjen, Eb? Nei. Nei. Jeg har. Du har? Ja, men heldig. Vil du ha? tok med en lille foran deg. En boks. I går Evelyn har brukt det, da. Sånn, ja. Sånn, ja. Oy. Ay. Oy. Ate Elsa, diri ka. Ha? Aron makita tang dalo. Bisitahan. Yeah. Sabi na ako, human ako gahapon din nagsigil. Kaya pa ako, daming plus hari ko. Nay. Sorry din. Bigla, girl. Fast plus na nimo. Nay. Ricky fast plus. Min Helge har fast plus da. Ja, bargang hansjur. Der er det der. Kan ikke sitte? Fordelen for meg det er at jeg har 2 faste plasser. Jeg har en Der, her og en ja. her. Nei, jeg Men kan, du kan sitte sånn. der. Ja. Så kan jeg sitte på Eller her. violett. På fanget. På panget. Yeah. Ate Evie is the driver now. I'm the driver now. You have drive Ate Evie. Jeg skulle farge min håret, Men, du glemte Jeg har ikke eller? tid. Ikke tid? Jeg bare... Saan na? Lakaw-lakaw ba? Saan? Ba er det? Laag-laag. Nei, det er ikke engelsk heller. Engelsk? Ja. Bare engelsk ko lang laag. I'm always on the go. Nei, da. Du må ikke svinge så tidlig. Nei, okay. Wondering. Du må alltid kjøre imot helt inntil den. Okay, file driver. Feil. Er det grunn der, eller? Nei, takk for meg, men det er Okay. veldig I grunn. går han forklarte hvordan den grunn eller jeg vet ikke. Grunn, rødt rå. farge og... Ja, dere må jo, når dere er med på båttur, så må dere jo lære litt. Ja, kanskje vi lærer det. Hvis du plutselig skal kjøre båten, så må dere jo vite grønne staker, røde staker, kardinalmerker, etc., etc. Very important. Very important. Mo ingon. Det som our colleagues Kan du flytte her, så han kan også på bilder? Our colleagues will say, oh, the 3 bioengineers in Sikihos are there på båten. Så heldig det er. 1, 2, 3, hisning! 1 til. Se her! Se! Hallo! Hallo! Sånn, ja. Du bor i Oslo. Jeg bor i Oslo. Så, Uy, init na siya. pinit na siya. Ja. Ang ilang kay Kuan, oh. Jeg skal bare Ja. Tanawa Kuan, made of kahoy ay akong boat. Skal du? Å ja, forsiktig. Asa siya eh. Tanaw po dyan siya diri na lang bla. Bold. Bold. Facebook ni mo eh. Ay, Ansa? bold siya. Wala na yung t-shirt. Wala yung t-shirt. Bold. Dan. Eh, Ha? Dan. Oh, man. Dan. Handvinkel. Wing. Bingka. Vinka. Anak man na sila din pag nang Yeah. Oo. Yeah. Yung skill din, ay wala dahil siya diri. Nga nung nagkapoy man eh. Ha? Yung nag-ano tayo, yung ano ba yan? Nag-boat tayo, Sandra, dati sa Victoria. Yung ano lang, short. Oo. Diba? Maraming nagaganyan. Yeah. Diba mo, no?
Diha mi nangagi ka po hapon. Aya. Naaman na ikunitanan sa taas. Dere vet det at Hæ? hvis vi kjører med fenderne ute, Ja. så betyr det at du er fra Skien. Hvis... Å, hvorfor? For Skien er ikke noe sjøfartsby. Ikke sjøfart. Det er jo det samme som at det er trafikk på sjøen. Ja. Havet. Ja. Men det er ikke Skien, vet du. Skien er jo ikke noe sjøfartsby. Nei. Det er innlandsby. Å, ja. Så hvis du kjører med fenderne ute, så å, han er fra Skien. Han er fra Skien. Sånn er det med det. Så. Asa man na nagatubang imong ka? Masih Asara. Ayan. Kasi daro. Ser du hvem Sandra ligner på? Hvem? Sandra, Ja, jeg vet ikke hvem. Florabell. Og Florabell. Er det det? Ja, hun ligner veldig på Florabell. Litt grann kanskje? Nei, mye. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.